Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grilla her i dag. I dag så det jo, som dere ser, nok en facecam. Det kommer jeg faktisk til å fortsette med. Det en vild fest, nei. Men det var veldig gode tilbakemeldinger, og jeg skjønte at facecam noe dere vil ha her på kanalen min. Så det kommer jeg til å fortsette med. Det jeg tenker i denne episoden her nå, at vi skal prøve å få Fabian til å få seg en jobb. Og så vi må gjøre noe med rommet hans, fordi det veldig barnslig. Det ikke så veldig tenåringsaktig. Men samtidig, vi må prøve å få det til å bli Fabian sin litt sånn eksentriske stil. Så det det vi skal prøve oss på i dag. Hvis det blir mye bakgrunnslys fra bak her, så beklager jeg deg. Jeg prøvde å få med persiennene mi mest mulig, men så klarte den å hette seg i noe, så jeg tørte ikke å ta den så veldig langt ned. Så ja, jeg prøvde å ta noen testopptak, og det så ut som at det gikk veldig greit allikevel. De skal jo på skole og jobb. Nei, det skal han ikke. Ikke før om 2 dager, av en eller annen grunn. Det skjønner jeg egentlig ikke helt hvorfor, men det helt greit til meg, altså. Men jeg tenker kanskje at du kan våkne opp snart, og så må du på dosere, og han må spise. Kan han begynne med det her? Kan han gå og ta seg en dusj etterpå? Og så går vi hit og tar oss en sjokoladekake. For det siste som skjedde i episoden her var jo at ungene ble tenåringer, var det jeg skulle si. Så da står det da fortsatt kake på benken her. Det blir jo, som jeg har nevnt, kun én grillepisode i stedet for 2 i sommer i hvert fall, fordi jeg passer nok ikke egentlig helt til å spille vanilla. Jeg mer enten en bygger eller en challenge-spiller. Så jeg begynte å kjede meg veldig med den serien her, og jeg begynte å slite veldig med å finne på hva jeg kunne gjøre i hver episode. Så derfor så ble det sånn, og jeg kommer ikke til å kutte ut den serien her, i hvert fall ikke med det første. Vi kommer i hvert fall til å gjøre ferdig den sesongen her i hvert fall. Jobben til Igor begynner om 1 time. Han trenger mat, og det egentlig veldig mye han skal gjort, men det rekker vi ikke akkurat nå. Han langt unna forfremmelse, så det går bra. Også Mathias kan stå opp, ta seg et kakestykke, og der var Fabian ferdig. Så da starter vi her med å gi han en jobb. Finn en jobb. Da fikk han litt manerer fordi han tok oppvasken, og så har Mathias vært på soverommet hans her. Det tror jeg fra i 2 episoder siden. Ja, det et eller annet sånt nå i hvert fall. Hvilken karriere skal vi velge for Fabian? Baristaen 5-7. Den vet jeg at veldig stressende. Fordi han må stå opp tidlig om morgenen, og rett etter jobb så skal han da på skolen. Fordi den jobben da mandag til fredag. Det beste hadde nok kanskje vært en helgejobb, men samtidig så tenker jeg litt at det hadde vært litt greit å ha helgene til å gjøre ting som vi vil gjøre. Barnevakt da 18-12. Butikkansatt 18-22 i ukedagene. Kanskje vi skulle tatt den, for da det etter skolen. For da slipper han å stå så innmari tidlig. Junkfood 17-21. Oi, det veldig dårlig betalt i forhold til salgsmedarbeider. Altså, vi trenger penger. Så jeg tror nok kanskje vi kunne kanskje tatt den her, da. Det jo veldig godt betalt jobb, og det 7 om morgenen til 12 på formiddagen i helger. Jeg tror kanskje vi gjør det. Fabian nå landskapsformet på grønne hageløsninger. Han begynner lørdag klokka 7.
Han må komme i... Nei! Hagarbeid. Filleren. Ja. Men vi begynner sånn smått her med... Fikk komedieferdigheter. Greit. Hvordan skal vi gjøre det her? Først og fremst så må vi bli kvitt de her barnslige greiene. Som for eksempel de pyntene her. Det kan vi egentlig ta på rommet til Mathias nå. Skal jeg bare ta på Move Objects. Der er den på, og så setter vi den sånn cirka der. Den her, er det plass til den inne på rommet her, eller? Sånn. Den kan vi slette, og den kan vi slette. Det der er greit. Vi må gjøre litt med den der veggen her. Det er noe av det som må bort. Mye av det kan egentlig bare være der. Så jeg tror kanskje jeg bare tar tilbake den, og så ser jeg på det etter hvert. Teppet her fjerner vi. Ja. Da starter vi med å fjerne den senga. Men den er kanskje litt greit å ha, fordi Mathias blir jo... Voksen, eller voksen barn, en dag han også. Det er den der stolen der. Den kunne kanskje funket inn her. Jeg bare setter den der mens. Vi har jo to senger da. Så tar vi og sletter den, og så legger vi den tilbake til utstyrslista. Jeg tror kanskje at vi må gjøre noe med... Jeg fjerner den, og jeg fjerner den, og den. Den her kan jo være der, fortsatt. Sånn. Da går vi inn og finner en seng. Kanskje vi skal ta den her. Den kan jo funke. Kanskje vi bare skal ha gjort noe helt nytt nå inn her nå. Fordi rommet her har jo vært likt her for alltid snart, kjennes det ut som. Det tror jeg kanskje at vi gjør. Da setter vi da PC-en sånn inni det hjørnet her. Det jeg tenker er at vi tar overflater, og så tar vi en sånn benk her. Ta det i en litt sånn crazy farge. Kan vi ta grønn, kanskje det er noe kult der. Sånn og sånn, og så setter vi PC-en på der, og så skal jeg finne en ny stol til han. Slik, og så tror jeg kanskje at vi skal gjøre om... Nei, ta den tilbake. Setter vi den i midten. Og så tar vi den her. I lang versjon. Setter vi de to sånn. Setter vi den der. Nei. Nei. Det var ikke slik jeg så for meg. Vi kan gjøre sånn her. Og så setter vi... Nå kan vi ta vekk den grønne der. Setter vi liksom sånne der hyller over der, og så setter vi noen hyller under der. Tror jeg kanskje at vi skal prøve å få de her litt grann høyere opp. Nei, det gidder jeg ikke. Jeg tror kanskje det er greit å ha det sånn som det er der nå, jeg. Kanskje vi kunne tatt Vi trenger jo for så vidt egentlig ikke de her, da. Sånn. Dekorasjoner. Setter vi inn en sånn vase der. Liksom later som at det er noe han lagde når han var barn. Og så setter vi inn noen sånne roteting.
Bøker kan vi sette inn der, og da må jeg fjerne den her bitte litt, for ellers så blir den satt fast til den. All pluss 9 er det som får de her til å gå opp, så må vi ta den bitte litt ned. Beautiful! Tar vi opp en til. Sånn. Kan vi sette en sånn en oppå her. De bøkene der må jeg endre farge på, for de var veldig sånn kokebokaktig. Kan vi ta det sånn, så ser det litt mer sånn skolebokaktig ut. Og så setter vi opp en plante der. Den var litt stor i forhold til det jeg tenkte. Hvordan tenker jeg egentlig det her? Så tar vi opp den her nå, så er det en halvveis gjennom. Nei! Ja, jeg bare setter den der, og så må jeg bare flytte unna den her. Og så setter vi den sånn cirka der. Fantastisk! Så tar vi den dit, og den dit. Oi, der ble det jo et hakk lenger inn der, så blir det bra. Sånn, PC-en må vi vente med å gjøre noe med, fordi vi har den bare litt over 1000 millioner, så vi begynner å bli litt fattige igjen. Men vi trenger en kontorstol. Den skal være den typen her i... Nei. Vi kan ta den blå der, kanskje? Er den riktig vei? Nei. It's not. For jeg tror vi kanskje må ha de stolene her. Vi kan ta den der. Fantastisk! Og så var det her da. Den her har jo vært med siden første episode, så den, det er litt affeksjonsverdi på den. Så den burde egentlig absolutt fortsette å være med her. Men jeg tror kanskje at vi setter senga inn der, og så... jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det her. Egentlig litt lyst på en ny sofa der også. Det tror jeg vi gjør. Jeg tror vi setter inn den der. Og så setter vi inn den der. Den her får jeg vel ikke endre farge? Jo da! Jeg bare mente jeg hadde kjøpt den på et sånn loppemarked, så da trodde jeg ikke at det gikk an å endre farger på den. Men det gjorde det altså. Sånn. Jeg synes kanskje at den veggen bak her er litt tom. Tapet, kanskje vi skal sette inn noe sånt nå. Litt rotete. Ørlitt. Kanskje det er bedre med den der. Det demper litt grann. Men er det den... Nei, det var den de har inne her, og da går det greit. Det går helt fint. Sånn, og så trenger vi et nattbord. Da tror jeg kanskje at vi kan ta den der, og så tar vi noen sånn blåfarge, for da blir på en måte blått og grønt blir tema inne på rommet til Fabian. Fabian. Og så trenger vi en nattbordslampe. Da tenker jeg at den her er super der. Setter vi den sånn? Nei, det tror jeg ikke vi. Jeg tror heller vi tar opp en vegglampe her. Lys og vegglamper. Nei. De var så utaktige det her, så kanskje vi bare skal ta en sånn simpel en, sånn som det her.
klarte jeg å ta inn, hvor klarte jeg å ta inn noen andre der nå? I don't know, men den forsvant i hvert fall. Sånn, og så setter vi da inn noen dekorasjoner av noe slag på bordet der. Hva er det vi skal ta der, da? Setter vi inn en baseball, kanskje? Den kan vi sette her, egentlig. Så må vi ha inn en sekk, i hvert fall. Tenker jeg at vi kan ta den der. Åh, den er så sur ut. Sjekk, da. Den ser sånn ut, liksom. Ja, men vi har ikke så veldig mye mer penger nå til å gjøre noe særlig mer, men jeg synes egentlig det så ganske greit ut. Vi skulle kanskje hatt inn et lite teppe her. Det kan vi få råd til. Sånn! Blir litt mer sånn tenåringsaktig. Den veggen her får vi gjøre noe med senere, fordi nå begynner vi å få veldig lite penger. Så skal jeg se om jeg finner noe. Jeg kan bare erstatte det ene bildet der med. Det var så veldig barnaktig. Ja. Beautiful! Fantastisk. Sånn. Og så, ja. Det neste jeg tenker kanskje her da i dag. Altså nå er jo episoden allerede 18 minutter. Jeg brukte opp nesten hele episoden på å bygge rommet til Fabian her. Så, men det neste jeg tenker at skal skje her nå, er at Fabian begynner med bowling. Så kanskje vi bare skal da begynne å lage en klubb for det. Det er vel ikke noen klubber fra før på det, så da tar vi og oppretter en klubb. Og vi kaller det for bowlingmesterne. De som digger bowling. Jeg bare håper, nei, vi har jo ikke noen bowlingsted. Det må jeg få plassert først og fremst, og det tror jeg kanskje at jeg bare gjør med en gang, fordi jeg har en sånn der bowling alley som jeg har laget. Jeg orker ikke å begynne å lage en ny ennå, så jeg bare kommer til å bruke den som jeg har fra før av. Det var noen som ringte der nå, men jeg så ikke helt hva det var. Sånn, jeg er litt usikker på hvor stor den bowling-greia mi er. Åh, de her Maxis-greiene er så sjukt irriterende. Sjukt, altså. Mine. Skal vi se om vi finner den her. Det må rydde litt, ser jeg. Altså, den er 30 ganger 20, altså. Da vil jeg finne Magnolia, kanskje. Kanskje vi kan sette 30 ganger 20. Perfekt! Mitt og... Åh, Gud, hvor ble den da? Borte ble den. Ikke se på alt jeg bygget fra tidligere, for det er veldig mye... Jeg har utviklet byggingen min, for å si det sånn. Det er mye jeg måtte fjerne fra galleriet som dere kan laste med, fordi det var så mye, altså, det var så mye firkanter der. Fra tiden før jeg begynte å bygge for fullt. For det begynte jeg jo med i sånn januar, februar, jeg husker ikke helt når det var, men... Det er ikke alt som er like bra. Sånn, der er den plassert. Det er også tenåringsnabbelag og festkokk og selskapelige, så det passer egentlig veldig fint. Da skal vi tilbake til Samishurmo og lage den der gruppa som vi prøvde oss på. Jeg kom meg ikke til postkassen din, men greide å kaste posten din. Lykke til med å få den ut. Beklager deg der, det mistet musa i det jeg skulle få ut her. Grille er på vei til å ta ut søpla der.
Ja, og der klarer du å legge... Vi har en sworn enemy her nå, altså. Hva du heter? Anvinair. Hva du ser... Du klarer å legge inn ordentlig i de to postkassen der, men du kaster inn i vår. Flott. Men hva var det vi egentlig fikk? Vi fikk startgrønnsaker og svarte øreplugger. Ok. Oi, det her hadde jeg egentlig glemt, og det er skoleprosjektet, men det får jeg ikke gjort noen ting med. Så da bare tar jeg og sletter den, og så det er det nye leksene hans, så kaster vi da de der. Der er de der samlekortene, og så er det der gamle skoleprosjektet hans, det tror jeg vi bare kan kaste, og det bildet der kan vi bare kaste. Og da fikk vi plutselig litt mer penger. And that's kind of good. Hva er det vi skulle gjøre? Jo, klubb. Da oppretter vi den. Hva var det du kalte den? Boblingmesterne. For de som tygger bobling. Kan vi legge til... Jeg skal bare først og fremst se at det her funker. Jeg skal henge på et spesifikt sted, og vi skal ikke henge hos meg. Bobbling Alley. Den må jeg gjøre litt grannesere. Opptaksregler. Jeg tror ikke egentlig at vi trenger å ha noen opptaksregler på det, men klubbaktiviteter er jo greit å legge til. Hobbyer. Litt usikker på hvor jeg finner bobling under. Lek og moro, kanskje? Nei. Jo, der står den. Spill bowling. Og så er det lov å spille... Jeg er litt synssyk på hva jeg har der, men... spill på arkademaskinen, det vet jeg at det er der. Og så... Jeg er nødt til å se hva som er der. Men de vi skal ha med, det kan være Grella og Igor og Ruben. Nei, vi tar tenåringer bare. Han der så voksen ut. Er hun der ungvoksen, eller er hun tenåring? Det er jeg litt usikker på. Oi, hun var søt. Kanskje vi skal prøve å bli kjæreste med hun der. Selma. Skulle godt an å sett om de er voksne, unge voksne eller tenåringer. Det hadde egentlig lettet min arbeidshverdag. Jeg vet ikke hva jeg skal prøve å si der. Men da har vi opprettet den. Det glemmer jeg alltid. Kanskje den der er bra. Ja, vi tar den. Gratulerer, Fabian opprettet klubben Boblingmesterne. Tiden er inne for å rekruttere noen medlemmer og komme seg ut på byen. Kanskje vi bare skal get to it med en gang og samles på Bobbling Alley. Så jeg gleder meg veldig til å prøve det her. Jeg kommer ikke til å prøve det sånn veldig, for det nå begynner å nærme meg slutten av episoden her. Så ja. Da blir det til neste episode, så prøver vi da litt mer. Men da kan vi i hvert fall ta en liten titt på bowlinghallen. Jeg tror det er litt jeg må bygge om der, for det er en lang stund siden jeg bygde den. Så jeg ble egentlig litt flau av at det er bare en firkant. Men jeg skal se igjen hva jeg får til der. Om det i det hele tatt er noe å få gjort det her. Skal vi se, vi har jo Infinite Money når vi gjør det sånn. Det ble egentlig, det var ikke helt planlagt at det her skulle bli en sånn pur byggevideo, men sånn ble det nå i hvert fall. Kanskje vi kunne ha satt ut den veggen her litt mer. Så blir det ikke sånn der firkantform på det. Setter ut den på to der. Setter vi den veggen her inntil der. Fantastisk. Og så setter vi den tilbake igjen her. Da ble det veldig stor plass her da, men... Sånn og sånn. Og så gjør jeg det samme på den siden her.
En, to. Slik. Og så setter vi inn de her bowlinggreiene igjen. Der har jeg vel litt forskjellige, har jeg ikke det? En, to. Skal vi se, da er jeg nødt til å bare flytte de her, fordi jeg har litt sånne smått, ja, som jeg snakket på denne livestreamen til dere som fikk med dere det, at det er liksom, jeg må ha orden. Men det der var toeren, da trenger vi da en ener der, og så setter vi inn en toer der. Så tror jeg kanskje at vi bare skal bytte litt. Den kan være sånn, og så setter vi den sånn, og den sånn. For å få litt variasjon på det her. Slik, og så tenker jeg, oi, den der så jeg ikke. Jeg burde jo egentlig tenkt meg til det, at det der kommer til å skje. Sånn. Og så går vi da opp hit. Hvordan skal vi gjøre det her, da? Kanskje vi skal bare ta lik form som der. Sånn, og så burde vi egentlig prøve å få den... Da er det vel den korteste vi skal ha der, og så tar vi den der. Slik, og så tar vi den sånn her, og der er det noe som har dødt utover veggen, ser jeg, men det skal vi få ordnet. Sånn. Slik, og så tar vi den ut. Slik. Beautiful! Og så tar vi en sånn, det skal jo være en sånn der takegreier her. Sånn her, litt sånn takting. Sånn, og så setter vi den der. Altså det her er bare detaljer, så det er liksom ikke noe viktig greie å ha med, altså. Sånn, altså. Og så må vi ned her, fordi jeg mente jeg så at den her hadde stikket av utenfor. Det hadde den. Men her er det oppe. Det er det. Vi tar og sletter den, og så setter vi inn en vegg der. Fordi av en eller annen grunn så ble den borte. Sånn. Og der. Og så må vi bare flytte den tilbake igjen her. Slik. Og da har vi jo litt bedre plass til den barn vår her, så den kan vi flytte hit nå. Sånn! Fantastisk! Da setter den litt mer inn sånn der. Så kan vi sette den mer sånn. Og den over der. Og så får vi inn en ny sliken der. Hvordan ser det ut på kvelden her nå? For den nå flytter jo lys og alt seg. Jeg tror kanskje vi skal bare sette inn en sånn den her. Den ser grei ut der. Og så fjerner vi den der. Sånn, fantastisk. Da har vi en bowlingplass. Og så har jeg glemt å male veggen her, ser jeg. Og der. Jo da, det var begge to. Sånn. Da vet du, kan vi prøve å ta en liten sånn bowlingtur her. Kast sammen. Funker musikk her.
Hun er voksen, hun, faktisk. Hun så veldig ung ut. Hun her veit ikke hva er for noe. Hun er voksen, og det er jo ingen av de her som er tenåringer, da, utenom de to tvillingene. Der skal Fabian boble, folkens! Det gikk bra! Stakkar. Skal nestemann boble, eller? Å, det var hans en tur igjen, da. Simen din fikk bowlingferdigheter. Bowling, et spill som passer like bra for barn og voksne. Her hjelper det ikke å lese en bok. Det eneste som duger, er å spille om og om igjen for å stige gradene. Etter hvert som Fabian vil bli bedre, vil han komme i bedre form og få høyere poengsummer. Han låser etter hvert også bowlingkuler i nye farger, som kan velges fra bowlingkulestativet. Hold drømmen om en perfekt lama i livet, dvs. Si slå ned alle kjeglene hver gang i en serie. Med litt flaks kommer Fabian garantert snart til å greie det. Og det er målet vårt i det her. Der hørte jeg ikke at telefonen ringte, men det hørte garantert dere lenge. Så, men vet du hva, nå har det vart i over en halvtime her, så da tar jeg avslutter denne episoden her nå. Og så kommer det en ny episode igjen på fredag. Ha det bra, og takk for meg!